Velkommen til del 3 i sesong 2. Temaet jo trygg i egen kropp. Del 3 handler om pride og et spørsmål. Skal vi se, Yoshi, du kan få litt mer her, så skal jeg skrive litt. Så kan du spise litt imens. Temaet for del 3 rett og slett pride, bare inkludering, spørsmålstegn. Og jeg vil bare ta fram det hvite flagget med en gang. Det mye følelser rundt det, det et krevende tema. Jeg håper at vi kan snakke litt rolig sammen om dette her. Og jeg vil ta med en ressurs. Mor, far, barn har veldig mye bra bare her. Og jeg vil ta med et utgangspunkt her i en prolog, som å sette ord på hvordan jeg tenker det. Utgangspunktet for denne teksten som de har utarbeidet, som heter Skeptisk til Pride, og utgangspunktet for filmen her, det at alle mennesker skapt i Guds bilde, elsket av Han og har nøyaktig samme verdi og menneskeverd. Alle ideer og ideologier derimot ikke like verdifulle og sanne. Vi skjelner altså klart mellom sak og person, mellom ideologi og individ. Selv om vi, skriver dem, og jeg kritisk til mye av det som Pride-ideologien står for, ønsker vi å møte alle meningsmotstandere med respekt, saklighet og vennlighet. Idealet vårt ekte og gjensidig toleranse. Håper du får oppleve det i denne filmen. Vi skal dukke inn i det seriøse hjørnet, og vi skal snakke om symbolet som Pride-flagget Teknisk sett så det jo ikke et regnbueflagg, det jo 7 farger i regnbuen, men det kalles ofte regnbueflagg. Symbolet står for inkludering, sies det ofte. Hva mer betyr det? Det bare inkludering det betyr? Før vi dukker inn i teori, så har jeg tatt en liten tur ut av garasjen, og har snakket med en veldig hyggelig mann på den gamle barneskolen der jeg gikk når jeg var liten i denne lille byen. Bli med meg på tur! Ja, det gikk jo greit. Det var faktisk ikke så skummelt som jeg trodde. Veldig hyggelig faglig leder på den barneskolen. Ja, og Silke, du var med som assistent. Nå skal vi inn på temaet her. Så det respekt. Betyr det. Og så betyr det menneskeverd. Skal vi se hva det mer jeg fikk med det. Respekt for andre, ja. Ja, menneskeverd, ja. Mangfold. Det her jo veldig fine ord. Og for min del så det jo sånn at hvis Pride-flagget hadde kun vært her, ja, da kunne jeg flagget Pride-flagget jeg også. Men betyr Pride-flagget noe mer? Betyr det bare inkludering, respekt, menneskeverd og mangfold? Nå skal vi se på det.
Så, pride, hva betyr det? Det bare inkludering? Det bare mangfold, respekt, menneskeverd? Nei, pride også politisk. Og hvis du tror at jeg på bærtur som påstår noe sånt, det det mange som gjør i festlige kommentarfelt, så det mye useriøst. Stortinget har vedtatt at Pride-flagget skal man ikke heise på Stortinget fordi det politisk. Foreningen FRI, de uttaler at selvsagt Pride politisk. Det skriver de i sin Pride Guide. Så Pride politisk. Hvis vi skal se litt nærmere på hvilken politikk det snakk om, hvilken ideologi det snakk om, så har jeg 3 korte punkter til deg. Jeg kunne gitt deg mange flere, dem må du finne selv. Sjekk ut ressursen her. Her kort variant. 1. Seksuelt mangfold. Pride handler ikke om generelt mangfold i samfunnet. Nå leser jeg fra denne Skeptisk til Pride, utarbeidet av stiftelsen Morfar Barn. Så det handler ikke om generelt mangfold, men det handler om seksuelt mangfold. Idealet kjønn og seksualitet i fri flyt. Hetero, homo, bi, pan, trans, BDSM, polygami, såkalt kjønnsskifte, mange kjønn, dusinvis av kjønnsidentiteter, flytende kjønn, barn som en rettighet, kvinner med mannskropp og så videre. Alt betraktes som like verdifullt, barnevennlig og bærekraftig. Alle seksuelle handlinger, praksiser og relasjoner vurderes som positive dersom de frivillige mellom likeverdige personer. Forskjellen på norm og unntak opphevet. Idealet en nesten grenseløs etisk relativisme, skriver de her. Nummer 2. Verdikollisjon. Ved å heise Pride-flagg, eller delta i Pride-parader, så man med på å legitimere agendaen til Foreningen FRI. Foreningen for kjønns- og seksualitetsmangfold. Denne private foreningen, så å si helfinansiert av det offentlige, arrangør, medarrangør, støttespiller eller inspirator til de fleste Pride-parader i Norge. Foreningen fronter en ideologi som kolliderer med svært mange nordmenns overbevisning om kjønn og seksualitet, samliv og ekteskap, foreldreskap og barns rettigheter. Mange skeptiske, men i dagens kulturklima preget av politisk korrekthet, hersketeknikker og frykt relatert til disse temaene de fleste tause. Okay. Nummer 2. Da tar vi en grønn farge. Nei, 3 vi på nå. Det kjønnspress mot barn. Du kan være uenig, men hør nå hva vi kommer fram med. Og jeg leser. Kjønnspress mot barn. Vi mener at Pride-ideologien bidrar til å presse krevende spørsmål omkring kjønn og seksualitet ned på tusenvis av barn, som ikke modne nok til å forstå og takle det. Vår erfaring at dette ofte skjer uten motforestillinger, og uten at foreldrene blir informert eller spurt. For mange barn kan resultatet bli forvirring, usikkerhet og problemer knyttet til eget kjønn, seksualitet, selvbilde og identitet. Stadig flere unge, særlig jenter, ønsker nå å skifte kjønn. Egentlig å skifte kjønnsuttrykk. Hvis de får behandling med pubertetsblokkere, hormoner og kanskje kjønnsoperasjoner, vil det for mange føre til sterilitet og livsvarige, alvorlige bivirkninger. Det var fra Skeptisk til Pride.
sjekk ut her og gå inn på morfarbarn.no for å få mer ressurser. Anbefaler også for mer informasjon, hvis du ønsker det, en nettside som heter samlivsrevolusjonen.no. Sjekk her. Anbefaler også skjevteori.no. Sjekk her. Anbefaler også genid.no. Sjekk ut det. Og noen tenker at hun dere som sitter i garasjen, hun på bærtur. Hun kristen, hun konservativ, hun hvit, middelaldrende. Men de som protesterer nå mot Pride-ideologien sitt inntog i barn og skole, i barnehager og skole, det en veldig allsidig sammensatt gruppe. Bare sjekk ut boka her, Kjerringer mot strømmen. Der har du en spenstig gjeng som ikke passer i noe som helst bås i hele tatt. Så for å bare oppsummere spørsmålet som var tema for denne del 3, Pride, bare inkludering, så svaret nei. Pride også politisk. Neste episode, følg med på den. Og har du ikke sett episode, altså del 1 og 2, sjekk ut dem også. Ha en fin dag!